altså en diskvalifikation I foregående heat. Det var bane 2, Bergen Svømmeklubb, diskvalifisert på grund av kunnskap. Det første etappe. Bergen svømmer nei, føringsnummer og svømmeklubb Lambasetter på tredje plass her. Det var stillingen første 50. Der Bergen svømmer 51-78, Asker på andre, TSS går på tredje. Bergen svømmer har Jonas Ødegård Ålby på andre etappe. Mens Asker svømmeklubb har Sigve etter I Nystuen. Bergen svømmer Lambasetters andre lag har svømt seg opp på andre plassen. Vi har nå Anders Eriksen to ganger I vannet. Bergen svømmer Lambasetters andre lag. Bergen svømmer hadde en etappe på 53.08 og 53.07 på Lambasetters andre lag. Mens Asker svømmeklubb hadde andre etappe på 54.78. Bergen svømmer fremdeles I føringen. Asker kommer opp på siden til Lambasetter. En kamp om andre plassen her. Bergen svømmer I føring siste etappe. Så det Asker på andre, Lambasetters andre lag på tredje. Mens Asker på siste etappen har Andreas Manum Havby. Bergen svømmer uoffisielt her I seg 3.34.30.